det er jo vanskelig fra før av, og det er jo litt skrå vinkel også, så hvis han hadde hatt litt tettere opp igjen, så hadde ikke han fått sjans. Så det har jo både Solbakken og Bell også kommet ned, så de står jo på en måte på rekke og rad her med Langeås, Patinama, Solbakken, Diop. Noen burde gjort noe annet. Ja, vi er jo overtall i boks, så det er jo egentlig en bra avslutning, men dårlig plukket opp. Mm. Men ligger Diop som stopper, ligger han rett, som du sa det, Hanna? Jeg vil egentlig si at han ligger rett, fordi at han skal jo ha kontroll på første zone mellom stolpe og keeper. Og det, der ligger jo han, fordi han har jo en spiss bak seg som de skal på en måte være, stopperne skal jo være 2-1 på spiss. Og så har vi jo egentlig en midtbane som kan plukke opp han som står utfor. Som skyter i mål. Ja, som avslutter. Så jeg synes jo egentlig at han, Joe Bell var det vel, kunne plukke opp. Og så kunne heller... Solbakken gått ut på siden, eller? Ja, eller det var vel, det var Joe Bell som var den nærmeste. Ja, jeg tror det var det. Mm. Det er i hvert fall han som ser han. Altså, han Kjærgaard ligger bak ryggen på Solbakken. Mm. Så Joe Bell må enten snakke Solbakken inn i det, eller ta han selv. Ja, jeg så den i reprisen noen ganger, og da tenker jeg først liksom Solbakken sin mann, Solbakken sin mann, og så vet ikke om, ja, om Solbakken da ikke ser eller hva, men som du sier, Lars, Joe ser han jo, og må kanskje plukke opp etter hvert, så Markus Solbakken burde sette han først, og så er det jo da, når han ikke tar det ansvaret, så kan Joe plukke opp, så. Og det skjer ikke. I hvert fall helt latterlig mål. Ja,